Nei, jobben min er jo til daglig lærer, og barn og unges oppvekstvilkår er jo kanskje det som er det viktigste for meg. Og ikke minst med tanke på at det å være skeiv kanskje ikke er så enkelt for barn og unge. Jeg husker godt da jeg fikk forespørsel fra Røros Pride første gang om vi i kirka på Røros kunne bidra på en eller annen måte. Da husker jeg at jeg svarte helt sånn spontant og umiddelbart at det ville være en ære å få lov å bidra til det. Jeg har vokst opp her på Røros, og jeg har kjent på kroppen hvordan det er å være annerledes. For at jeg skulle kunne bli meg, så var jeg nødt til å forå herifra. Det var en helt annen Røros enn det vi har nå. Så derfor så synes jeg det er så fint at vi nå kan være med å endre det. Og gjøre Røros en god plass å leve på for oss alle. Under den første priden, mennesker som på en måte kom til oss og fortalte sin historie. Det var så sterke historier. Og noen ganger fæle historier. Så det var sånn, oi, da skjønte du kanskje på en måte hva det her betyr for enkeltpersoner. At Pride-gjengen har klart å skape det her til noen ordentlig noen inkluderingsfest. Det er ikke en fest for noen, men det er en fest for alle. Mm. Det synes jeg det er det fineste med hele Røros Pride.